Hei igjen, håper dere har hatt en fin uke siden sist. Den gangen her skal jeg teste noe som heter Litt er lov. Det er musli bar. Den ene er med melkesjokolade og pianøtter. Den andre er med melkesjokolade, havrekjeks og smak av karamell. Den høres interessant ut. Jeg tar den med pianøtt først, ja. Sånn ser den ut. Jeg hadde forventet mer sjokolade, litt som oppå også, men det er bare under og litt imellom, tror jeg, eller det er mest under. Ganske smakeløst, det smakte musli og korn, egentlig. Egentlig ikke så mye pianøtt, synes jeg. Men, ja, ikke det helt store. Da prøver jeg den med smak av karamell, da. Den ser helt lik ut. Det var kanskje litt bedre, den har ikke søtere. Den er som sagt med karamell, den andre er med pianøtter. Jeg kan kanskje si den er bedre. Det er maks 99 kalorier i begge. Så, men det er liksom som, nesten som å spise frokostblanding da, i form av sjokolade. Så, hvem er det som har laget de her da? Det har jeg ikke sagt noe om. Skal vi se. Jeg ser ingenting om hvor de er lagd. Men de heter i hvert fall Litt er lov da. Det står ingenting om hvor de er laget egentlig, så men da håper jeg dere likte denne episoden, så må dere ha det fint til neste helg. Og så må dere ha det fint neste helg, og da ses vi igjen. Så må dere ha det bra. Ha det!